Olsen, alias Utsogn, Joakim Nordbø. Ja, det er flere der som kan hevde seg opp i toppen. Og så er jeg så heldig at her får jeg en del som jeg ikke kjenner fra før også, så det kan sikkert være en del av dem som bare kjører lokalt her, som også vil hevde seg i toppen i løpet av helgen. Yeah, I'm not going to.
ut av. Kommer ut av fransjen der, han stopper der, så kommer over. Oh, yeah.
Thank you.